så har vi noen gode tips til hvordan vi kan gjøre jula enda litt finere. Det lager en krans med vintergrønt, og da er det bare å lage sånne små buketter, og så vikle rundt med en sånn helt enkelt. Så er det bare å bygge på. Ja, man kan jo pynte videre med litt kongler og sånne ting.